Jeg og du, Ingrid, vi er så forskjellige. Hæ? Hvordan skal vi finne ut av det? Kom, du er for sent opp timen. Forskjellig. Ja, det var jo det jeg prøvde å vise deg. Men hvordan fant du ut av det? Jeg sammenlignet oss. Hva betyr det? Jo, nå skal du høre. Ja, for eksempel så har du grov sammenligning. Da, det er ganske unøyaktig sammenligning. Det er bare å syne og sansene i kroppen til å sammenligne to objekt. Ja! Så du kan se at det der treet der er mye høyere enn harmonika. Ja, helt riktig. Og du ser jo også at en stein her er større enn en stein der. Men Vegard, har du skjønt det? Ja, jeg tror at Robert er tyngre enn begge steinene dine til sammen. Ja, for grov sammenligning. Du er så sikker på svaret at du trenger ikke å bruke målenhet da. Du bruker bare synet og kroppen. Kan man bruke direkte sammenligning for å sammenligne dem to. For at da springer de på samme sted, til samme tid, og vi sammenligner hvor fort vi springer. Jeg forstår ingenting. Kan du prøve å forklare det litt bedre? Jeg skal prøve å forklare det litt bedre, Ingrid. Vi tar et eksempel med vekt, og skal ta en direkte sammenligning av tiden til Robert og Monica. Her en god idé! Ja, ok. Hvis du legger det ned nå på magen, og så... Oi! Åja, så det her som er direkte sammenligning! Men, hva er det egentlig som er vektforskjell på Robert og Monica? Ja, hvilke måler jeg tror vi kan bruke for å finne ut av da? Kanskje kilo? That's a good idea! Ja. Kilo er lurt å bruke når man skal finne ut vekt. Og kilo det er faktisk en av de standardiserte målenhetene som blir brukt over hele verden. Det er en fastsatt størrelse, så i hvert land så har de kilo, de har sekund, time, celsius. Hvis vi skal finne ut av hvor tung de er, så skal vi veie i kilo. Og for å veie det, så må vi ha en vekt. Og da har vi her. Monica, hvis du kommer, så skal vi komme til. Hmm. 70 kilo! Men vi må ta Robert også, så vi kan sammenligne. Her står det 137 kilo. Så da har vi sammenlignet og finnet ut at en Robert er tyngre enn harmonika. Og da vi brukte noe, Ingrid, det var en indirekte sammenligning, fordi at vi gjorde det på to forskjellige tidspunkt, og vi brukte målenhet. Åja! Ja, da har jeg et godt eksempel på. Nå skal jeg vise dere et godt eksempel, jeg vet. Når man skal sammenligne indirekte, så kan man hoppe, og så kan man måle hvor langt man har hoppet. Ok, Robert, hvis du hopper først. Og da kan vi måle han med en gang. Vet du hva, Ingrid? En gang jeg var i barnehagen, så så jeg at ungene brukte museskritt for å måle lengden de må hoppe. Og der kan det kanskje være litt enklere enn en liten linje. Monica, prøv å hoppe du da. Det jeg bruker nå, det er en vilkårlig målenhet. Så da bruker jeg liksom det som passer best. For det er jo ikke alltid man har en linealt lett sted. Åja! Man liksom bruker akkurat hva man vil. Man kan bruke pinne for å måle. Eller fotene, eller legge seg ned, eller...
lært noe om sammenligninger da, Ida? Ja! Jeg har jo lært at det finnes tre måter å sammenligne på. Grov, direkte og indirekte. Ja, og vi har jo også sett på ulike målenheter, og at det finnes både standardiserte og vilkårlige. Ja. Sammenligning, det er jo noe vi gjør hver dag, hele tiden nesten. Uten at vi er klar over det.